Boom Boom Ballon er det rare spillet der det handler om å sprekke ballongen. Kast terningen og dytter pinnen. Man vet aldri når ballongen sier bang. Du kan ha mye gøy med Boom Boom Ballon. Det er tid for Yeti-spagetti. Fjern en spagetti, og unngå at Yetien faller ned i bollen. Pass på, det var tett på. Er du klar for Yeti-spagetti? Headbands, gjett hvem du er. Kan du like meg? Ja! Er jeg en hotdog? Nei, du er en katt. Åh, det er en ny Headbands. Få oss i butikkene nå.